og kom til Daniel Simen. Oi, da er det 2000 abonnenter! Det er helt utrolig! Det er ikke hvordan går det? Tusen hjertelig takk, folkens! Det betyr så sykt mye! Det jævlig mye! Det betyr kjempe mye! Det betyr skikkelig mye for meg, Simon. Vi hadde aldri trodd at vi hadde klart å komme så langt med YouTube. Det er helt utrolig. Vi hadde ikke engang forventet 10 abonnenter eller noe. Vi bare startet der for vi syntes det var gøy, og så plutselig har vi kommet så langt. Det er helt utrolig. Nå er det hvertfall gøy. For å feire det, så skal vi har kjøpt en kake som vi skal spise. Yep. Og så skal vi åpne en liten ting som noen har sendt til oss. Så da ses vi. Bort med kaka! Ja, det gjør vi. Wow! Der! Ser dere, Lise? Skal vi blåse, eller? Ja. Du blåser det ene. Ja da! Det riker! Ok, da tar jeg med det ene. Da tar jeg det. Det er skjært av fra før, så... Oi, oi, oi. Oi. Ja da. Du burde egentlig tatt en belys på da, men... Men da tar jeg halve kaka. To biter hver. Ja, ja. Ok. Utrolig god. Dette er fortjent, håper jeg. Ja. Det er skikkelig fortjent. Nei, det er helt utrolig. 2000 abonnenter. Det gikk veldig fort, egentlig. De siste 1000. De har gått utrolig fort. Vi setter utrolig stor pris på. Det er helt sykt. Det er veldig sykt. Mange i klassen. Se på kanalen. Jeg vil kjøpe sjul. Oi, ja. Jeg driter om jeg blir griset, altså. Og så må jeg brus. Ja. Nesten som å feire bursdag. Det er bursdag på kanalen vår. Da åpner vi posten, vet du. Så bare vaske hendene først. Ja, da skal vi åpne post som vi har fått av Mirta. Det står på baksiden her. Han heter Mirta. Så, ja. Yes, vil du åpne? Ja, jeg kan åpne. Hvis vi holder på en side her. Sånn. Ja. Skal du rive opp? Sånn. Hvis vi vil ta det ut. Jeg vet ikke hva som er. Det er noen papirer. Oi. Noen bilder. Er det en ting til her? Nei. Ok, da kaster vi den der. Vi trenger ikke de, men vi trenger de. Her står det, vet du. Hilsen Mirta eller Tommy Lokholt Prestby. Ok. Ja. Her står det at dere er best. Tusen takk for alle hyggelige kommentarer på min kanal. Fortsett som dere gjør, og lag videoer på deres egen måte. Sånn som dere gjør nå. Så, tusen takk. Tusen takk, Mirta. Det betyr utrolig mye. De må vi henge på veggen, vet du. Hva står det der? Kan du lese det opp? Hashtag dere er dritflinke, stod det på toppen. Ikke stopp med YouTube, selv om dere får drittkommentarer. Det er alltid og vil alltid være sånne folk der ute. Fortsett som dere gjør nå, med deres egen stil og originale videoer. Og tusen takk for at dere følger meg. Det er utrolig hyggelig. Det setter vi pris på. Veldig stor pris på. Skal du lese den nå, eller? Og så... Lese den i kamera. Det er et bilde... Det er bildet av... Ja, der de kan sende post eller litt sånn. Ja, han har skrivet... Sorry for at det er svart-hvitt. Vi er tomme for farger og ville sende med en gang. Bra. Ja. Nei, det står ikke noe mer. Ingenting bakpå. Da
Ja, Erik gikk bort. Kom igjen da. Der. Sånn vet du. Vil du, hvis du holder opp de? Sjekk ut den kanalen her da. Sjekk ut Mirta på... Han skal ligge i beskrivelsen, jeg håper det. Så ja, hvis dere vil sende post som vi kan åpne, liksom ha en egen serie der vi åpner det, så er det bare å gjøre det nå. Sende posten til Skjelstadbakken 51 3960 Statelle. Så ja, vi skal prøve å få det til å ligge ned i beskrivelsen, sånn at dere vet hvor dere kan sende post for hver eneste video. Så da må dere gå nederst i beskrivelsen, der kommer det til å være. Så det er lurt å sjekke ut beskrivelsen for hver gang. Det gjør det nok, så, men ja. Tusen hjertelig takk for 2000 abonnenter, det er helt sykt. Ja, det er helt sykt, som Simen sier. Da tror jeg vi sier ha det, så gjerne del med denne. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Daniel Simen, så kan du gjerne gjøre det nå. Så, ha det!